Morten Jensen, du var en tur inn hos dommerne. Hva sa de? Vi har jo alle sett den situasjonen. Ja, tipp. Unnskyld. Sa de unnskyld? De var klokkeklare på at det var straffe, at spilleren til Viking satte seg i unødvendig farlig risiko og sammenlignet med bowling, du kom inn og så kjoppe beina hans. Så, ja, det var... De var hyggelige og fine dine, vi snakket og rolige, men de var veldig klare på at det var klingstraffe. Da kan jeg fortelle at analysesjefen til FCSB satt ved siden av meg, og han reiste seg opp og beklagte til folkene rundt, så de var tydeligvis enige i at det ikke var, i hvert fall han var enige at det ikke var straffe. Det er tungt å ryke på en sånn, dere gjør jo en kamp som veksler mellom det forferdelige og det fantastiske i dag. Hva tar du med deg? Akkurat nå så kan jeg ikke ta meg så veldig mye, men Tom egentlig litt sånn, følte at vi hadde fortjent å gå videre, hvordan vi fremstod de målsjansene vi har også her til å ta av kampen, og gutta springer kjorter av seg og blør fra drakten og viser at de virkelig vil videre, og så ryke ut og på en sånn avgjørelse er det verste du kan gjøre i fotball, det, for det var bedre å røyke på straffekunk. Ja, det er bare minutter unna at det skjer. Nå er vel fokus på å gjøre alt dere kan for å klare å kvalifisere på nytt. Og jeg vet, du er sikkert dritt lei av spørsmål om overganger, men hvor komfortabel er du å gå inn i sesongen med spissituasjonen som er i troppen nå? Nei, nå er det noen dager enn det vinduet stenger, så det skjer sikkert noe før det stenger, tror jeg. Det hørtes jo positivt ut, tror jeg mange vil si. Vålerenga på søndag, tar dere de? Det håper vi. Nå skal gutta få lov til å smake på den sure karamellen her litt, og få bruke litt tid å bearbeide de følelsene de har sitt inne med, så får vi komme sterkere tilbake på søndag. Tusen takk for tiden din, Morten. Jeg tror vi runder der, så får du ha lykke til på søndag.